tok han skudd rett fra midtbanen og forsøkte i mål. Jeg vet ikke hva som skjedde. Ja, da. Det var jeg kan vise etterpå. Ja, da det jo her, det står rett om Lakers. Ты бы смотрел.
soltanto che fanno che prima gli Oye, ya está, ¿eh? Thank you.
Oui.
Det rakk å holde ned tre, ja. Det rakk å holde ned tre, ja. Det er bra. Oi, oi. Det var de holde også. Og på vei forbi, så blir han bare riktig. Marchekulturen i Spanien. Spørsmålet ikke blir mye frispark mot gutta våre når de kommer hjem igjen, når de kommer til å drive og holde og sånn, for det blir slått hardt ned på i Norge. Oi, nå skal han da. Uttaler det. Det var en gang Elias var igjennom til klubben med Elias. Det var så nesten litt sånn komisk ut, nesten var det folk opp i luften. Så bare beina nesten sprellet. Ja, du, han ble så irritert. Nei, snudde seg og skrek ut av det her forsvarsspillet. Han ble til dommeren. Ja, det er ikke bare en sånn, men også snart. Nei. Ja. Jeg hadde ikke på åter. Du trenger noen friske til å presse høyt, så sikkert de andre kommer over midten. Sikre seg, ja. Nei, er det noe? Og så har han som ble byttet inn på Levant og kommet med å score med den flikken. Det går for lang tid, og hele laget rekker nesten å trekke tilbake når han driver. Må det
som vi gör det. Det är så farligt, det är bra på att ha. Ja, det är klar liksom. Andi, du bara kvar till ringen. Det är det som har lett sig slå i bilen. Ja, det är det. Det var fattnet särskilt morfarligt. Ja, det kommer inte så. Spiller bra till 60 meter, så klarar inte det. Jag är stor och stark i Valencia. Jag ser aldrig tre, fyra bak. Jag tror att det är så länge det bara är en gång så är det. Hur långt har du gått nu? 20 minuter så snart var det. Det är lite mer spännande här. Det var... Bra skott! Nej! Det var väldigt bra inlägg. Det var lite var det kanske ett kul att få spiller langt på den muligheten.